Fettstoff. Fett er en spesiell type ester bygd opp av glyserol og tre fettsyrer. Energiinnholdet er høyt, med 38 kilojoule per gram, eller 9 kilokalorier per gram. Fast fett har et smeltepunkt på rundt 25-35 grader, før det går over i flytende form. Brennepunktet, det vil si temperaturen fettstoffet får brenn og blir svart ved, varierer etter hva fettstoffet er laget av og bestemt for. Fast fett vil si smør, margarin og smult. Og flytende fett vil si oljer som fiskeolje, olivenolje og liknande. Jo flere flerumetta fettsyrer fettet inneheld, desto mer flytende er det. Fast fett inneheld mye metta fett, mens flytende fett inneheld mye flerumetta fett. Forskjellige metoder blir brukt til å få oljen ut av råvarene, avhengig av hva for råvare en tek fettet ut fra. Den vanligste metoden er pressing, der en trykker oljen ut av råvarene ved hjelp av moderat friksjonsvarme. Metoden blir til dømes brukt til oliven, soyabønner og raps. Oljer og margarin blir produsert av vegetabilsk og eller animalsk fett. Smør derimot blir laget av kumjølk. En separerer mjølka til fløyte, som så blir høgpasteurisert ved 90-95 grader for å drepe bakterier. Fløyten blir deretter kinnet, slik at den skiler seg i smør og kinnemjølk, og tilsett salt og mjølkesyrekultur. Da fell pH-verdien, og smøret får en frisk, syrlig og aromatisk smak. Fettstoff og oljer har forskjellige smelte- og brennepunkt, avhengig av hva de er laget av og produsert til. Steikemargarin har høyt brennepunkt, og egner seg best til steiking av mellom annet kjøt og fisk, og til jamninger. Bakemargarin egner seg best til baking av mellom annet mørdeiger, formkaker og annen bakst. Rullemargarin er laget bare for innbretting av fettstoff i lagdeiger, som butterdeig og vinerdeig, og kan ikke brukes til andre formål. I tillegg blir det produsert smørbare margariner til bruk på brødskiver. Smør har et smeltepunkt på 35 grader, og et brennepunkt på 125 grader. Det vil si at en ikke bør bruke smør til steiking av råvarer som krever høy steiketemperatur, til dømes kjøt. Unntaket er Klara smør, som har et brennepunkt på 182 grader. Klara smør består av 100% smørolje, alt av vatten og protein er fjernet. Olje blir stort sett brukt til marinader, dressinger, majones og liknande, men også til frityrsteiking. Ikke alle oljer passer til alle bruksområder. På kjøkkenet bruker vi ofte olivenolje og rapsolje når vi lager dressinger og marinader. Men vi kan også bruke til dømes solsikkeolje. Husk at ikke alle oljer passer til frityrsteiking, fordi brennepunktet kan være for lågt. Frityrolje bør tåle en temperatur på over 180 grader over lengre tid. Til frityrsteiking bruker en derfor bare olje som er merket med frityrolje. Bruk av fettstoff er svært viktig i matlaging. Men for å få best mulig resultat, bør du vite hva som er rett fettstoff til rett formål.